Det var en gang i gamle dager. På Håland bodde en liten gutt og mammaen hans i et hus med veranda. I et lite hi i Hålandskogen bodde en revemor med 5 små unger. En lørdagskveld hadde mammaen til gutten laget en stor gryte med lapskaus. Den skulle de ha til søndagsmiddag, for bestemor skulle komme. De satte gryta ut på verandaen for at den skulle holde seg kald. Tidlig søndag morgen våknet revungene og begynte å pipe. «Jeg er så sulten!» pep den ene, og den andre, og den tredje, fjerde og femte. Revemora sa til ungene sine at de måtte ligge stille og fint i hiet. Så skulle hun gå ut for å finne søndagsmiddag til dem. Hun visste nemlig om en hønsegård i nærheten. Og det skulle bli god mat for ungene, med ei høne. Reven løp gjennom skogen. Framme ved hønsegården la den seg på lur bak en busk. Så snek den seg gjennom gresset og gravde et hull under gjerdet. Den skulle akkurat til å krype inn gjennom hullet og fange ei høne. Men da kom 2 barn gående nedover veien mot hønsegården. De skulle hente egg for bestemor. Oi, der fikk de se reven. Storebroren hoiet og skrek, så reven ble livredd og løp hjemover. Lillejenta begynte først å grine, men så sprang hun for å se til hønene. Revemor var så lei seg. Nå ble det ingen mat til ungene. Men da den kom forbi Hålandshuset, kjente den en vidunderlig god lukt. Den snuste rundt, og så fant den lapskausgryta på verandaen. Å, så glad revemora ble. Den tok gryta med kjeften og dro den med seg inn i skogen. Snart nærmet den seg hiet. Der innefra hørte den ungene som pep og jamret. De var så sultne. Nå skal dere få søndagsmiddag, sa revemora. Og alle 5 ungene kom og slafset i seg den nydelige lapskausen. Men hjemme i Hålandshuset var det 3 som ble veldig forskrekket da de skulle spise middag. Og lapskausgryta var borte vekk. Hvem kan ha tatt gryta, undret gutten. Det må ha vært noen som var veldig sultne, men nå er de sikkert blitt mette. Men hvordan skulle det så gå med søndagsmiddagen i Hålandshuset? Jo, bestemor visste råd. Dere får bli med hjem til meg i stedet, sa hun. For bestemødre har alltid noe godt på lur. Og i et lite revehi under et tre i Hålandskogen lå revemor med sine 5 unger og sov, mette og lykkelige.